Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der vi skal regne ut arealet mellom en funksjon og x-aksen. Utfordringen her er at denne funksjonen den er delvis under og delvis over x-aksen. Og det gjør at vi må behandle den litt spesielt. Funksjonen vi skal se på det er f av x lik 2x minus 4. Og her ser vi har en funksjon med et nullpunkt i x lik 2. Og så ønsker vi å finne ut arealet mellom funksjonen og x-aksen, mellom x lik 1 og opp til og med x lik 3. Og da bruker vi kommandoen integral, og så taster vi inn navnet på funksjonen, og så taster vi inn nedre grense og øvre grense. Og så regner programmet ut arealet. Problemet her er at vi ser at svaret er at arealet er null. Og grunnen til det er at areal på negative delen av y-aksen, det regnes som et negativt areal. Og areal som er over x-aksen på den positive delen av y-aksen, regnes som positivt. Og da vil disse to arealene her kansellere hverandre. Så det man må gjøre da er å finne nullpunktet, og så må man regne ut dette her som to separate bestemte integraler. Så da skal vi gjøre det, og så skal vi se hva resultatet vil bli. Da ser vi igjen den samme figuren her. Og funksjonen vi ser på, det er f av x lik 2x minus 4. Og det vi ønsker å finne da, er da arealet i det skraverte området her. Og det vi må gjøre er også dele dette her opp i to bestemte integral på hver sin side av nullpunktet, som er x lik 2. Så arealet her sånn, det vil være A1 kan jeg kalle det, det første arealet. Det vil være det bestemte integralet fra x lik 1 til x lik 2 av 2x minus 4 dx. Og så det andre arealet, det vil være fra x lik 2 til x lik 3. Funksjonen er den samme, så den er fortsatt 2x minus 4 dx. Så det vi skal gjøre nå er å regne ut disse to arealene hver for seg. Få med indeks 2 her også. Vi kan da ta det første arealet, og det fant vi da ut var det bestemte integralet fra x lik 1 til x lik 2 av 2x minus 4 dx. Og da bruker vi fundamentalteoremet. Så setter vi inn at dette her blir 2, det beholder vi. Så får vi da en halv x i annen minus 4x. Så må vi huske på grensene på den måten her. Og så bruker vi den regelen, fundamentalteoremet, eller fundamentalsetningen. Og da ser vi at dette her blir, da setter vi inn 2 først, og så regner vi en gang til med innsatt 1. Da ser vi at 2 ganger til en halv, det blir bare 1. Så da får vi først 2 i andre minus 4 ganger 2, som er 8. Så det her er da, hvis vi kobler tilbake til ledningen, store F av B. Og så skal dette trekkes fra da, store F av A minus, og da er den 1, så da får vi da 1 i andre minus 4.
Og hvis vi regner ut det her, så får vi da 4 minus 8. Så dette blir minus 4. Og så får vi minus 1 minus 4, det er minus 3. Så da får vi minus minus 3. Så det blir da pluss 3. Så da ender vi opp med et areal som er minus 1. Og legg merke til her at her har vi et negativt areal. Arealet her nå, det har vi regnet til å bli minus 1. Og det er her vi må bestemme oss da, at vi definerer alt arealet som positivt, så vi ser på absoluttverdien. Hvis vi gjør tilsvarende utregning for den andre trekanten her sånn, så får vi helt tilsvarende utregning. Vi får bare litt andre grenser, for da skal vi se på grensene fra 2 til 3, det bestemte integralet med grensen fra 2, x lik 2 til x lik 3 av 2x minus 4 dx. Og så er, bortsett fra det, så er fremgangsmåten helt lik. Da blir det samme type utregning. Og hvis vi kommer helt til enden her sånn, så ender vi opp med at arealet av den andre trekanten, den er 1. Og da gir det kanskje litt mening hvorfor GeoGebra sa at totalarealet her var lik 0. For den la sammen da dette arealet og fikk da 0. Minus 1 pluss 1. Men hvis vi tar absoluttverdien av alle disse delarealene, slik at de alltid er positive, så ser vi at det riktige svaret her, det er at arealet er 2. Så man følger egentlig alle vanlige regler, men så gjør man, bryter man opp stykket da, og deler opp i grenser ved nullpunktene på den måten her, og så løser man dette som deloppgaver. Og så ser man på absoluttverdien og summerer til slutt.